Overalt rundt oss finner vi design. Design er koppen du alltid vil drikke morgenkaffen din fra for å få en god start på dagen. Design er et magasin du har tatt vare på og satt i bokhylla di. Design er en app som gjør akkurat det den skal. Design er drømmebilen. Design er rett og slett noe som fungerer uten at du trenger å tenke på hvorfor. Så hvordan skaper vi dette designet? Industridesign handler om å koble sammen teknologi og menneske. Hvorfor gleder man seg egentlig til å pakke ut en ny iPhone? Hva er det som gjør at man velger én vannkoker til fordel for en annen? Å forstå mennesket er nødvendig for å skape en god brukeropplevelse. På industriell design ved NTNU får du verktøyene du trenger for å skape god design. Du lærer enkle og effektive tegne- og presentasjonsteknikker. Du får masse erfaring med å jobbe i team, i kreative prosesser og andre ferdigheter som kreves for å få et godt øye for design. I tillegg har vi her et helt unikt klassemiljø som gjør at du gleder deg til å gå på skolen hver eneste dag og bli omgitt av dine kreative og engasjerte medstudenter.